Hei! Du, så bra at dere sitter der og ser på Safaribarn TV. Du ser, her er vi. Vi er i studio i dag, og dette er live. I dag så er det en litt spesiell dag for oss, og det er et litt spesielt tema. Og den som skal presentere temaet i dag, det er ikke Nora Helene. Det er broren hennes, og han heter David. Så nå skal vi høre på David med dagens tema. Ja, det var en kvikk liten gutt. Hørte dere hva temaet var? Ja, jeg vet jo hva temaet er da. Vi skal si det en gang til. Ja, du, er det kaldt for deg i dag, eller? Nei, da, men jeg var ute og lekte med Josefine og Synnøve. Og jeg husker at det var så gøy. Kan se bilder. Ja, vet du hva? Det ligger også bilder på nettstedet vårt, jesusnett.com, /safari. Der er det bilder av Eva i snøen, faktisk, med dette her. Men du, dagens tema i dag, det er et ganske trist tema. Temaet er sorg. Oh my! Ja, sorg. Blir man ikke trist bare av ordet, liksom? Jeg tenker, ja. Hvorfor skal vi ha det da? Sorg er noe som kan skje med alle, Eva. Innemellom, altså i livet så vil nok en eller annen gang noen bli lei seg eller føle sorg. Og vi har akkurat mistet en vi er glad i. Og jeg nesten begynner å gråte når jeg ser det, så da kan vi ikke snakke mer om det akkurat nå. Men det er litt av grunnen til at vi har tema i dag. Det blir, da er det viktig å finne ut av det. Det er det. Det er kjempeviktig å snakke sammen. Ja. Og hvordan vi skal tenke og snakke og gjøre når vi møter sorg. Ja. Det er laget masse fine sanger også om det temaet. Nå skal vi skal møte, altså det er ikke sånn veldig sorg kanskje, men det kan bli veldig alvorlig når noen flytter, har noen opplevd det. Gode venner flytter og du får ikke være sammen med det. Det er en type sorg det også. Savn heter det. Savn, ja. Og så kan man bli ordentlig lei seg og savne noe. Så det er det første sangen handler om. Og det er Emeline og Sunniva som synger en sang om det. Og den heter Farvel. Så over til Emeline og Sunniva. Familien min og jeg. Skolen den bra, og læreren så grei. Jeg
Ja, ja. Å flytte ikke like enkelt. Men nå på verkstedet. Nå skal vi finne på noe lurt. Ja. Og i dag, Synnøve, så skal vi lage, vet du hva det heter? Humørting. En humørting. Vi skal lage en humørmåler. Fordi noen ganger, så, altså, vi jo forskjellig humør. Vi kan være kjempegodt humør, eller vi kan være kjempedårlig humør. Vi kan være trist, og temaet i dag sorg. Og noen ganger når vi triste og lei oss, så det ikke alltid like morsomt at noen spør oss om alt mulig rart. Da skal vi lage en slags måler som folk bare kan kikke på. Og så kan vi enten vise, her kan vi tegne et ansikt. Dette veldig enkelt. Du kan bare ta en sånn vanlig plastikk isboks, lokk, hva man vil. Og så kan vi tegne et smileansikt. Noen dager vi kjempeglad. Vi så glad at jeg vet ikke hva vi skal gjøre. Andre dager så det sånn, passe. Jeg ikke lei oss, eller egentlig. Andre dager så det sånn, det skikkelig sånn sinnedager. Da vi er bare sure. Det sånn, vet ikke helt hvorfor noen ganger. Og så finnes det dager hvor vi bare kan være lei oss. Hvis vi nå putter en, vi har laget en pil. Hvis dere kan se den pilen her. Jeg har bare klippet den ut av papp. Og fester den på med en sånn der nål. Vi ser om den treffer her da. Så den ferdig da. Og da kan jeg henge den på døra mi. Eller på kjøleskapet. Ja. Og når, når du kommer hjem fra skolen eller et eller annet sånt, så kan du bare vri på pilen akkurat sånn som du føler deg. I dag jeg skikkelig sinnet. Ikke spør meg, eller... I dag jeg trist, og da kan det hende at du vil at noen skal spørre deg. Hvorfor du så trist i dag? Foreldre vet og ser ofte at du trist. Så det litt morsomt da, å ha sånn på døra. Men Synnøve, du har lagd også en annen type. Ja, jeg har en litt mer fargerefull type. For du, vise den. Du kan jo gjøre masse, gjøre den veldig fin. Du kan gjøre det enda finere enn det jeg har gjort nå også, ikke sant? Du kan bare være kjempekreativ. Her har jeg slengt på litt flotte farger. Og for at folk, det skal gjøre det litt lettere for folk, så har jeg skrevet hva det da. Blant annet gul glad, rød sint. For rød sint. Grønt sånn passe, og blått litt sur. Men egentlig så jo ikke blått så veldig sort da. Det mer trist. Hvis du fyster på en sånn... Den våt. Ja, ja. Ok. Sånn. Dag jeg glad. Den ble kjempefin, synes jeg. Det kan du gjøre. Lage en humørmåler i dag. Og kanskje du kan ha en enda bedre idé om hvordan du lager den i dag enn det vi har. Og da kan du jo sende inn et bilde av den. Men nå har Josefine laget noen nyheter. Og da sier vi bare over til nyhetene. Velkommen til nyhetene. Tusen takk. I dag tema sorg. Ja, og hva det egentlig? Sorg egentlig det samme som å være veldig lei seg. Nå, så trist. Ja, sorg får vi ofte når vi mister noen, eller mister en ting du har fått. Som for eksempel? En julegave. Nå, det leit. Ja. Det kan også være kjærlighetssorg. Nå, det har jeg hørt om. Hvis man mister kjæresten sin. Men det kan også være noen som vi kjenner som dør. Det trist. Da sørger vi. Det gjør vi. Det helt naturlig, og det kjempeviktig å sørge når vi har mistet noen. Selv om det gjør vondt. Ja. Når vi mister noen og føler sorg, det viktig å være sammen med andre og få trøst og vise at man lei seg.
akkurat du, og føle sorg, da er det viktig med omsorg. Ja. Var det kul sagt? Det var veldig kul sagt. Fint sagt. Da bomben eksploderte i Oslo, og mange ble skutt på Utøya, i fjor sommer ble alle i Norge lei seg. Mange kom derfor sammen og viste sorgen sin. Det var viktig. Ja. De gikk i tog, tente lys og la blomster ved kirken og andre steder. De kastet også roser ut i vannet. Kanskje noen av de som så på gjorde det? Ja, det tror jeg faktisk. Det er viktig å ikke sitte alene med sorgen man har. Dagens tips. Det er kanskje noen du savner. Kanskje du har flyttet til et nytt sted og savner noen venner. Ja, da kan man føle sorg. Ja. Da har man mistet dem, eller? Det kan hende de bare er veldig gode venner, og så har du flyttet. Ja. Eller kanskje noen i familien eller vennene dine har dødd, og du savner dem. Hva gjør man da? Har du et tips der? Ja, jeg har et kjempegodt tips. Det er å lage en minnebok om den du savner. Det kan være bilder og historier som du husker. Kanskje et brev du har fått av dem. Da får man hjelp liksom til å huske det. Mm. Du kan også putte inn kinobilletter fra filmer dere har sett sammen. Alt mulig, liksom. Mm. Kjempelurt. Det er liksom alt du hjelper deg å huske de fine stundene dere har hatt sammen. Dagens vits. Lille Per kom tidlig hjem fra skolen. Hvorfor er du så tidlig hjemme i dag, spurte moren. Fordi jeg svarte riktig på et spørsmål som bare jeg visste svaret på, svarte lille Per stolt. Hva var det da? Hvem som knuste ruta i gymsalen? Fikk han premie for det? Nei, men han ble sendt hjem, for det er jo ikke lov å knuse ruter. Morsomt. Dagens bibelord. 2. Korinterbrev 1:4. Han trøster oss i all vår nød, for at vi skal kunne trøste den som er i nød med den trøst han ga oss. Nå er nyheten slutt. Tusen takk for oss. Nå trenger du litt hjelp og støtte, så bare vår.
Det var jo bare en kvikk sang da. Ja. Utrolig. Altså det å ha en venn å stole på. Det godt å ha venner når man opplever sorg. Ikke sant, Josefine? Ja. Det jo forskjellige typer sorg. Men at vi vennene der. Så det maten vi skal lage i dag, det har litt med det å gjøre. Mm. Ja. I dag så skal vi lage noe som Josefine har funnet opp. I hvert fall deler av det har hun funnet opp. Ja. Ja. Vil du fortelle hva det Det her Josefines spesial. Det sukkerbrød med blåbær. Ja, det rett og slett sukkerbrød. Det har du sikkert hørt om før. Men vi lager noe på sukkerbrød sånn at når det kommer ut av ovnen, så det ferdig. Det skal ikke pynte det eller noe sånt. Da det ekstra saftig og godt. Og du har en supergod oppskrift. Vi skal ha 5 egg oppi. Nå har vi 2 oppi da. Ja. Så klekker vi 5 egg. Mm-hmm. Skal du klekke det også? Jeg kan godt gjøre det. Du, Josefine, hva hemmeligheten? Fordi det jo forskjell. Du baker, nå har du bakt dette ganske mye det siste. Ja. Noen ganger så blir kaka kjempehøy. Andre ganger så blir den ikke fullt så høy. Hva hemmeligheten? Ikke gjør noe feil. Ja, nemlig. Og så det en hemmelighet, og det også å vispe god eggdosis. Ha tålmodighet, ja. Ikke sant? Det må du. Men du, vi må ha, har du 5 oppi der nå? Ja. Ja. For at vi skal få eggdosis må jeg sukker. Og du har også noen triks her. Ja, da har jeg tatt opp en pose opp på en sånn der vekt. Mm-hmm. Så har jeg nulla den ut, så ikke posen blir veid. Mm-hmm. Og så har jeg tatt og målt til 150 gram sukker. Ja, og oppskriften det ligger ut på nettstedet vårt, med bildet alt faktisk. Ja. Og en av de kakene du har bakt. Så du kan gå på jesusnett.com/safari. Og der kan du trykke på matoppskrifter. Jeg synes den ideen din der så god. Det at du har tatt opp, da slipper vi så mye gris og forberedt deg. Det så jeg du gjorde når du gjorde det hjemme også. Ja. Ja, kjempegod. Jeg lærer litt av deg jeg også. Det synes jeg litt bra. Ok, den kan vi bruke flere ganger da. Ja. Og nå det til å bråke. Nå skal vi vispe eggdosis. Det tar jo litt tid, men vi må jo begynne. Hør her. Ja. Har du lenge til nå, eller? Det et stykke igjen. Ja. Du, vi må vispe ganske lenge. Sånn det med eggdosis, for det det som gjør at kaka vokser og blir stor. Ja. Det sånn at vi skal høre en sang nå, fra en god gammel sang, som fra Allemann på dekkseden. Og den heter «Her det plass for alle». Her en åpen dør, og det en av yndlingssangene mine. Det noe med at vi må åpne opp og ta imot alle, uansett hvilke situasjoner vi i, ikke sant? Ja. Og Jesus gjør det. Så da tror jeg det på tide å høre sangen, og så skal vi vispe, og så får jeg høre litt sang også, kanskje. Ja. Over til Alle mann på dekk med «Her det plass for alle». Yeah.
forstår at noen holder oss utenfor. Vi ser på dem som har det gøy, men vi får ikke være med. Da er det godt å tenke på hva Gud har sagt til sine små. Guds rike er for alle dem som slår følge med Jesus. Her er det plass for alle. Her er ei åpen dør. Her får du komme inn. Her er liv og godt humør. Her er det plass for alle. Guds rike er for deg. Her er ditt rette hjem. Det var den kjempefine sangen som jeg glad i. Bibelen viser oss vei. Du, Josefine, du har pisket gjennom hele sangen. Ja. Se her. Dette her er ganske bra, så. Tror det blir en høy kake. Supert. Sånn. Ja. Da skal jeg ha slikkepott. Ja. Eller jeg trenger slikkepott. Du liker å bruke slikkepott. Vær så god. Og så trenger jeg mel. Og du har litt juksa litt på forhånd, det vet jeg her. For du er veldig glad i å gjøre sånn. Ja. Og så trenger jeg bakpulver. Og så bakepulver og en teskje. Vær så god. Det jeg begynner med, jeg tar en teskje bakepulver, putter den oppi, og så tar jeg litt grann av melet. Vil du ha skje, eller? Nei, jeg trenger ikke det. Nei. Tar jeg bare litt grann av melet sånn, og så rører jeg det inn. Jeg har sett noen steder at det står at man skal gjøre det litt forsiktig. Ja, men det gjør ikke jeg, for jeg prøvde det en gang. Ja. Men da var det klumper med mel i bånd. For du må få alt melet. Og jeg har egentlig prøvd å se om det er noe forskjell, men det gjør egentlig ikke noe på kaka. Nei, du greier å få masse luft for det. Du løfter liksom luft inni. Da tar vi resten oppi. Ja, for jeg har også smakt sånn at det kan være at man får mel, liksom, i ferdig stekt kake, så man må røre det godt inn. Ja, du, jeg må jo smøre forma. Det er sant, jeg kan gjøre det for deg. Her har jeg bare litt sånn olje oppi, eller man kan ha smør. For det er litt viktig, Josefine. Ja. For du glemte det en gang. Ja, jeg glemte å smøre forma. Og da reagerte jeg med en gang og si... Å nei, og da måtte jeg helle alle røren tilbake igjen i bollen jeg hadde lagd i. Ikke sant? For... Og da mistet jeg nesten over halvparten. Ja, da ble det ikke så høy. Og det er derfor hun blir så liten. Ok, da er den klar, eller? Jeg må bare få litt luft. Du har fått bra med luft oppi? Det er masse mel i bollen, skjønner du. Dette er også sånn kake du kan ta med og gi bort til noen som opplever kanskje at de har mistet noen. Eller andre ting som gjør at ikke de har det noe bra. Da kan vi glede hverandre med en kake. Det er det vi gjør i dag. Og du så har nå... egentlig stort sett alt som du trenger opp hjemme. Ja, da heller vi oppi. Og så kommer dette som gjør at det er din kake snart her nå. Se her. Fantastisk, Josefine. Dette blir så godt. Vi skal steke den, men vi skal snart se Arne. Arne har virkelig gått inn i dette temaet med sorg, også sammen med Helge. Jeg er veldig spent på hva han finner på i dag. Ta dette her før vi ser Arne. Ok. Hva skjer nå? Det jeg har finnet ut er at hvis du tar og blander blåbær inn, så synker alt i bånd. Ja. Men hvis du tar og strør det opp på toppen, bare strør, så er det så, sånn at da rekker det ikke å komme helt i bånd. Nei. Når du steker den. Så nå har du bare litt frossen blåbær, det har smeltet litt for oss, oppi. Og så skal vi steke den. Og så får vi se slutten av sendingen. Du skal fylle på mer. Mens vi tar på litt mer blåbær, så skal dere få se Arne. Så vi sier bare over til Arne TV.
Arne, nå har du sittet og sett på fisken din hele dag. Nå må du komme og spise. Du har ikke spist ordentlig hele dag. Hvis ikke Rulle vil spise, så vil ikke jeg. Hva vil du ikke spise? Oi. Oi. Han... Han død, tror jeg. Ja, jeg tror det, fordi fisken skal ikke være opp ned, skjønner du? Det vi gjør da, Arne. Kan vi gjøre noe også? Ja, det kan vi. Du, da tar vi med, og så putter vi inn i do, og så... Hæ? Er du gæren? Nei, ja, unnskyld. Unnskyld, Arne. Det vi gjør er at vi begraver den i do. Har du ingen følelser? Du, det bare en fisk. Det Rulle! Ja, men altså, det skjer med fisker. Altså, de lever litt, og så går det en stund, og så dør de. Det vi gjør er, å, Arne, vi kjøper en ny igjen i morgen, og så... Jeg vil ikke ha en ny! Vil du ikke ha? Nei, ikke hvis de dør hele tiden! Hele tiden og hele tiden, Arne. Det er jo koselig med en fisk som svømmer rundt. Den svømmer ikke! Nei, ikke noe. Men hvis vi kjøper en ny fisk... Jeg vil ikke ha en ny fisk! Nei vel, er du så lei det, Arne? Skal vi ha... Vil du ha noe annet da? Kanskje en mus? Kanskje ikke en mus? En katt, kanskje? Ikke katt! En hund! Kan hunder dø? Ja, de kan det. Da vil jeg ikke ha! I all verden, Arne. Jeg vil ikke bli så lei meg mer. Åh, Arne. Jeg vil ikke ha noe. Ingen. Ingen? Jo, du er greit. Jeg er ikke noe dyr. Nei, men du kan være her. Du, Arne, jeg tror det noe du ikke vet at alt dør. Ikke du. Jeg er ikke her i forhold til jeg heller, vet du, Arne. Jo da. Om 100 år så er ikke jeg her, vet du. Det er sånn at alt som lever, det vil dø en gang, skjønner du. Er det ingen som har fortalt deg det? Du skjønner at sånn... Sånn som jeg også. Og alle vil ikke leve for alltid. Det er umulig! Det går ikke an! Da vil ikke jeg! Det er sånn det er, Arne. Og når det skjer, så blir man veldig lei seg. Hva skal vi gjøre da? Det er i og for seg ikke noe vi kan gjøre med. Det er sånn som skjer. Det er sånn det går. Men vi får bruke tida godt. Den som vi har sammen. Og ikke tulle den bort. Sant? Og så er det viktig at man er lei seg når det skjer. Og ikke gjemmer den inni seg. Jeg synes det er veldig bra at du er lei deg for det, at det ruller dør. Og så skal vi ordne en ordentlig begravelse for den, tror jeg. Og så skal du få bestemme akkurat hva du vil ha til middag. Det beste jeg vet. Du skal få det beste du vet. Favorittmaten din. Da vil jeg ha fiskekaker. Ja. Ja. Josefine, synes du Arne overreagerte? Nei. Jo, litt. Ja, vel. Det er jo ikke så rart han er lei seg. Det er jo bare en fisk, da. Ja, men ikke for Arne. Ikke for Arne. Men det er mange forskjellige måter å reagere når man får sorg på. Er det ikke det? Jo. Har du opplevd det at... Du sa jo i nyheten at det var viktig å snakke om det. Ja. Er det alle som synes det er lett å gjøre? Nei. Synes du det er lett når du er veldig lei deg å snakke om det, liksom? Nei. Nei, det er ikke det. Derfor er det veldig greit med sånn. Fordi hvis man snakker om noe man er lei seg av, så gråter man bare mer, hvis man har begynt å gråte.
Det ikke så veldig morsomt? Nei. Det egentlig veldig deilig etterpå. Nei, det det ikke. Men det kjempeviktig. Det sa du i nyhetene. Ja. Ja, det det altså. Men, hva de, altså, det jo noen som ofte blir veldig lei seg. Hva det dummeste man kan gjøre, eller hva det dummeste man kan si til de, tror du? Så teit. Å være lei seg? Nei, no, det dummeste man kan si er skjerp deg, det teit. Jaha, for da får man ikke vært lei seg liksom. Altså. Nei, det bare uhøflig. Frekt. Eller, det bare, det liksom, du kan, hvis du sier, bare, ikke, bare drit i å være lei deg, eller sånne ting. Jeg skal ikke, jeg har ikke sagt sånn til folk, men... Nei, for tenk å si det, ja. Hvis man sier sånn, da gjør man det bare verre. Hva det man kan si, ja? Man kan prøve å trøste dem. Ja. Og da det ikke alltid man trenger å si noe, kanskje, heller? Man kan komme med kake. Men det at jeg sa til Arne at sånn det bare. Alle dør en gang, for eksempel. Hva sier Jesus om dette her? Det var... Jeg synes egentlig... Eller Jesus sier at alle står opp igjen. Alle får et nytt liv. At han kommer tilbake. Og fra da er alle evig liv. Alle som tror på meg skal leve om de en dør, og alle de som lever og tror på meg skal aldri i evighet dø. Men nå skal vi se på Emeline og Sunniva. De skal synge en sang, og den heter «Jeg trenger deg». Stole på Dette siden min Du en akkurat nå
Vi har tema sorg i dag. Og det et sånn litt vanskelig tema kanskje, men det så viktig at vi snakker om det, og det viktig at man får sørge, og det viktig at vi der for hverandre. Og så det ikke alle som har lyst til å prate så mye om det egentlig. Nei. Så det liksom litt sånn fra person til person. Men uansett så hjelper det å få det ned på papir. Ja. Du, vi har ikke med oss kort her, men det noe med å... vi hørte akkurat en fortelling om en som hadde mistet babyen sin, mm. Og så var det ingen som turte å si noe til henne. Og hun ble veldig lei seg, for det var ingen som kom hjem til henne, og hun satt hjemme der og sørget. Mm. Og så det med å sende en sms eller... Det så vanlig, liksom, vi som ikke i den situasjonen vet ikke hva vi skal si, liksom. Nei. Så vi tenker kanskje at ja, det like greit at vi kanskje ikke sier noe, kanskje de andre sier noe som litt bra. Mm. Og så ender det opp med at det ikke kommer noe fram i det hele tatt. Ikke sant? Så det med å bakke kake, da, som Josefine og jeg har gjort akkurat nå, det jo en fin ting. Og så det dette da, Synnøve. Det å ta vare på minnene. Ja. Det å lage album. Her et album fra broren din ble født. Babybilder og fødselsartester og helsekort. Og så når vi lager sånne ting, så gjør det at vi husker det mye bedre. Mm. Denne her, inni her, så det bildet når jeg møtte pappa. Så det sånn om det. Så vi har masse sånn. Men her det noe annet, Synnøve. Ja. Det sånn at vi har lyst til å komme med et lite tips i dag. Og det å skrive dagbok. Mm. Ikke sant? Det har jeg tenkt. Jeg har fått en veldig fin bok her av en venninne, og nå har jeg tenkt å begynne å skrive. Og hvorfor det lurt å skrive dagbok, Synnøve? Skrive litt. Det jo det da, at noen ganger så har man så mange tanker i hodet, at det greit å få satt ord på det, liksom. Mm. Og det jo best å skrive det ned, at det enklest. Ja, men hvis man ikke har lært å skrive og så har lyst til å ha sånn, så kan man gjøre dette her. Josefine som gjorde når hun var ganske mye mindre, hun begynte å lage seg en bok med tegninger. Det ønskelisten hennes, mamma. Ja, det var ønskelisten hennes. Det også veldig koselig. Og så kan man ta vare på brev. Dette gamle brev. Og det også veldig koselig. Så kan man lese, så kan man minnes. Men her det noe veldig bra. Veldig bra. Her det altså fra dagboka, sånn som man husket, har også oldefar samlet alt i en bok. Og det gjør at vi kan bli kjent med oldefar. Mm. Men du, Synnøve, nå skal vi se på noe du har laget. Hvordan man kan bli glad når man veldig lei seg og har sorg. Det rett og slett mitt dagens tips. Ja. Dagens datatips. Ja. Og da tror jeg vi bare tar en titt på det. Over til datatips. Hei, og velkommen til dagens datatips. I dag så tema sorg. Og det jo litt trist tema. Og når jeg lei meg, så liker jeg veldig godt å høre på musikk. Litt sånn glad musikk. Så mitt datatips i dag, det et program der du kan, som du må laste ned, men det gratis, der du kan høre på musikk. Bare skrive ned den musikken du har lyst til å høre på, så kan du høre på den der og da. Skal vi se. Og det det som sagt noe du må laste ned. Og selvfølgelig så må du spørre foreldrene dine først, før du laster det ned. Og hvis du en forelder, så behøver du ikke gå og spørre foreldrene dine. Men du skjønner jo poenget hvis du en forelder, ikke sant? Yes, kjempebra. Først, for det letteste måten å finne dette lasten ned på, det å bruke Google. Og da skriver du Spotify. Download, som betyr å laste ned. Spotify, laste ned. Og siden jeg har en fancy Mac, så må jeg laste ned en Mac-versjon. Og da går jeg inn på den hovedsiden her. Se der, ja. Og her står det hvordan du laster ned hele greia. Og det kjempebra forklart. Jeg synes det bare å følge den der manualen. Og jeg har juksa litt grann, og allerede lastet ned. Og her den. Og før det alt sammen begynner, så må du lage deg en profil. Og der står det beskrevet hvordan du gjør det, så det bare å klikke seg inn, så det ikke noe problem. Og når du da kommer inn, så begynner du med å skrive igjen den sangen, eller det bandet som du har lyst til å høre på. Akkurat nå så har jeg lyst til å høre på en glassang fra Sound of Music. Skal vi se. Sånn. Sound of Music, trykker jeg på Enter, og her kom det masse sanger opp. Og da trykker jeg på den, kanskje det en glassang. Kan vi høre litt på den der, så blir jeg glad igjen.
Raindrops on roses, whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens, round paper packages tied up with strings. These are a few of my favorite things. Cream-colored ponies and crisp apple strudels, doorbells and sleigh bells and schnitzel with noodles, wild geese that fly with the moon on their wings. These are a few of my favorite things. Det var det. Nå er jeg glad igjen. Og nå som jeg er glad igjen, så sier jeg bare, prøv dette ut. Og sjekk om du, det gjør deg glad det også når du hører på musikken du liker. Dette var dagens tips. Rett og slett over til studio. Det var Synnøve som prøvde å fortelle oss litt om hvordan man kunne glede seg over musikk og laste ned på en gratis måte. Det er et godt tips når man er lei seg, eller bare har lyst til å ha stillhet og høre musikk. Kjempebra tips, synes jeg. Og det å laste ned lovlig, det synes jeg også er veldig bra. Jeg står her ved tavla, og tavla er ganske tom nå da. Og det kommer til å fylle seg nå utover, det gleder jeg meg til. Så er det sånn at dere må bare sende mail til oss, og dere kan sende brev til oss. Og nå er jo ikke adressen på tavla her, men den kommer, og den ligger på nettstedet. Og nettstedet vårt er jesusnett.com, og så skråstrekk safari, da kommer du rett inn på safari-siden. Og der synes jeg du burde gå. For hver eneste sending nå, så har Reidun Margrethe, hun er ikke med her nå, for hun er jo konfirmant, og hun har skrevet om dagens tema, og i dagens tema der i sorg, og hun har skrevet hva hun tenker om sorg. Sånn at gå inn og se. Ja, og vi skal høre en sang sånn helt til slutt også. En sang som oppsummerer alt det vi har snakket om med sorg. Og det er Seven som synger. De har liksom fått med seg alt i sangen sin, det. Og den sangen, den heter Noen gråter. Så sett deg ned og hør på Seven nå. Men noen gråter. Livet er en møteplass. Noen kommer, noen går. Noen er der hele tiden. Noen vil du møte siden. Livet er en møteplass. Noen sørger, noen ler. Noen sier ord som sårer. Noen gråter sine tårer. Thank you.
da sitter vi her alle sammen. Vi prater og, litt jo. Ja. Og så det Josefine her, vi måtte ta en kake vi hadde stekt på foran, for kaka ble ikke ferdig. Men den blir helt lik. Den blir helt lik. Hvis du tar, ja, den blir høyere. Men hvis du tar blåbær på toppen først, når du, før du steker den, så får du de fine mønsterne på toppen. Ja, den er kjempegodt. Men se, der, de er på bunnen, jo. Denne her kan vi ta med for å glede noen, og vi kan også ha det for å kose oss, ikke sant? Det er helt greit å gråte. Det er helt greit å gråte. Jeg gråter litt i dag. Har du lært mye om sorg i dag, du, Eva? Masse. Jeg tror det er viktig. Viktig å sørge? Viktig å liksom lære om sorg. Mm. Det er det jo. Ja, i dag har vi snakket mye om sorg. Vet du hvorfor? Ja, fordi det er viktig. Ja, ja, det er viktig. Mm, det var godt. Det er jo litt av grunnen er jo at en som heter James de Silvia, han har vært kameramann hos oss i flere år her på Barne-TV, og han døde nå. Og derfor tenkte vi at vi skulle lære om sorg og snakke om det. Og kanskje du har lært noe du også, og du som ser på har mistet noen. Og hva var det som er viktig? Støtte dem. Ja. La dem få sørge, ja. Og så hjelpe dem å komme seg videre. Og ikke si ting du ikke må si til sånn som. Mm. Det er det. Det er særlig. Å, høre på musikk. Mm. Ja. Ja. Og så må man få lov til å gråte. Og så er vi sammen til å gråte. Og så spise kake og kanskje lage en kake. Ja. Men da sier vi takk for i dag. Ja. Og gå inn på nettsiden, se konkurranser. Og så ha en god uke til neste gang. Ja. Takk for oss. Ha det. Ha det bra. Ha det.